Og hva er det ellers som er spesielt på disse kveldene? Det er to ting, hva er det? Kjærlighet. Kjærlighet, ja. Og respekt. Respekt. Og kjærlighet. Hvordan lyder det? Masse varme, masse støtte til alle de som stemte for å få på plass til løpet av kvelden. Veldig bra. Og hvordan lyder respekten? Det er helt riktig. Det er stille når folk leser. Kjempefint, det er så flinke. Du trodde du hadde vært der før en del andre. Februar er her. Han kom så brått. Februar er her. Han er så kort. Nyttårsforsett er borte og glemt. Verden er klar, og jeg venter spent. Dette er måneden for innendørs drømmer. Og det er også måneden for å hogge tømmer. Hvis det er mester du vil bli, dette er måneden for skøyter og ski. Dette var jo noe du absolutt skulle, men utenfor er det en bitende kulde. Vi gikk på gammeldans og kjøpte lodd og vant blomster, og vi drakk kaffe og røyka sigaretter, vi stjal av hverandre og sladra, og du var frekk og jeg nikka med, og vi tenkte tilbake på dagene da jeg var mindre og du fortsatt kjørte og hadde rosa morgenkåpe og kjørte oss til skolen i den. Selv om mamma hatet at du leverte oss på skolen i morgenkåpe og sendte meg saft i egen meisterflaske. Du ga faen i det, for det var ikke så farlig. Jeg har kjørt rullestolen din opp og ned bakker mens du satt med astmaapparat i en hånd og sigaretten i den andre, for du hadde balanse i livet. Mimmi, du var det sterkeste mennesket jeg også har kjent, og jeg håper at jeg blir like sterk som deg. Takk. Den er til deg, som aldri glemmer et blikk du en gang fikk da du gikk, fordi du forelsket deg i en annen som elsket deg tilbake. På den måten, den riktige måten, den måten som kribler i kroppen og som får folk til å si at du stråler. Du stråler nå, og er lykkelig som få. Fordi du tok sjansen. Da andre sa du skulle stanse, så begynte du å danse. Til slutt kommer, om ikke moralen, så i det minste en evig sannhet, at det er kjipt å være blakk. Vi har for eksempel en maler. Er det han bor i da? Valer! Han Valer, selvfølgelig. Det bor en maler ute på Valer. Han maler alt, bare du. Betaler! Betaler! Han maler hytter, han maler hus. Han sniffer tynner og tygger snus. Han sier i sangen, 17 kilometer hjemmefra. Men jeg har vært i Fredrikstad før, og det gikk bra. Vi skal også på at det går bra i dag. Hvor hardt kan du skrues til alene? Jeg var en rar liten type, og mora mi spurte om noen andre i klassen gikk med skjorte. Jo, da svarte jeg, læreren bruker også skjorte. Når noen av de andre gutta i klassen var så heldige å bli tredd på en skjorte på gymdagen, måtte jeg hjelpe til med å kneppe opp og igjen. Vi flytta så mange ganger før jeg begynte på barneskolen at dialekten min stakk ut. De kalte meg leksikonet, fordi jeg hadde så stort ordforråd.
Det irriterte meg. De kunne det minste kalt meg. Ja, men så har vi en hjemme reise inn i hovedet mitt. Der det formes trygg, som viser hjertet at du skrur. Mine nærmene mine blir til gode psykolog. Resten blir jeg til en margerise, blir jeg på nu. Folk sier jeg ikke lykkes der, blir stor. Til og med min mor sier jeg må endre ikke for å bli noe. Hjertehånd, at folk til takke vatneri. Hvordan kan en rapper jeg få følelsen av å bli? Trygg, dette livet jeg har fått, det det godt. Trøp på meg, det kan såre mye, ikke over noe, nei. Idol-audition-låta, så da ble det på en måte selvfølgelig å ta den i dag, følte jeg.